Vi skal nå se litt på hvordan vi kan regne hvis vi ikke skal se vekk fra funksjonen R. Vi har tidligere sett her at vi har et skråplan der vi har en klosse med masse M som sklir nedover dette, så får han fart da. Hva vet vi? Ja, vi vet at skråplanet har lengden 1 meter. Vi vet at den starter her 0,7 meter over. Vi vet at massen er 300 gram. Og at her nede så har den sluffer på 3,1 meter per sekund. Er da den teoretiske sluttfarten, hvis vi ser vekk fra friksjon, da skal vi finne ut. Og hvis det ikke er den teoretiske, hva er da friksjonsarbeidet? La oss først sjekke hva er den teoretiske, hvis vi ser vekk fra friksjon. Vi setter opp da at sluttfarten vært rot av 2, GH, utenfor bevaring av mekanisk energi. Da får vi her at farten vil være 3,7 meter per sekund. Og skal ikke være i andre, men bare meter per sekund der. Hva vil vi da kunne si om friksjonsarbeidet? La oss se. Vi vet at det er lavere som du har med friksjon. Og hvordan skal vi da rekne ut dette? La oss se litt på hva vi vet. Vi har brukt noe E0 er like E-slutt når man er friksjonsfritt. Hva gjør vi når vi har det med? Ja, formlene som vi da bruker er at E0 pluss arbeidet som er utført underveis er lik sluttenergien. For eksempel med friksjon, eller når vi da har fremdriftskraft. Jeg har skrevet med friksjon, sier det da som utgangspunktet vårt. Hvis vi har da et positivt arbeid, så er da W større enn 0. Da blir det tilført. Men hvis denne er negativ, så har vi da at vi begynner med en energi, trekker fra noe og får da sluttenergien. Vi har da utført et friksjonsarbeid. Hvordan skal vi rekne med dette da? La oss se på klossen vår. Vi har den, vi vet disse kreftene, og vi vet at den får en fart nedover. Vi setter opp formelen E0 pluss arbeid som er utført underveis, eller ikke E0, men bare E. Vi setter opp for at kinetisk energi i starten pluss potensiell energi i starten er lik friksjonsarbeidet, pluss friksjonsarbeidet er lik kinetisk energi i slutten pluss potensiell energi. Det er også nyttig å se, er det noen av disse her som vi kan sette lik null? Ja, vi vet jo at når den begynner å gli her oppe, så har den jo ikke noe fart. Da vil vi si at dette leddet her er lik null. Og så vil vi nullnivået her nede, når den kommer ned. Det betyr at potensiell energi i bunn er lik null. Vi vet derfor stående igjen med dette uttrykket. Og vi skal nå bestemme dette leddet, altså arbeidet, friksjonsarbeidet som er utført underveis. Vi må flytte MGH0 over. Men så ser vi også her at vi vet ikke noe om dette leddet her, om den har en masse. Derfor har vi ikke lov til å forkorte M, sånn som vi gjorde når det var friksjonsfritt. Vi står igjen med dette uttrykket, vi setter inn og rekner ut. Altså, friksjonsarbeidet er minus 0,6081 joule, negativt på grunn av at friksjonskraften er motsatt rettet fartsretningen. Da må vi ta oss rundt av hvis dette er vår endelige svaret. Men vi kan gjerne stille spørsmål i denne sammenhengen. Hvor stor er denne friksjonskraften da? Kan vi si noe om den? Ja, hvis vi vet da at arbeidsutført er da gitt med minus 0,6081 joule, så kan vi bruke definisjonen av friksjonsarbeid. Og dette kan vi gjøre siden vi vet at, hvis vi ser på tegningen nå her, dette kan vi gjøre på grunn av følgende. Når
jeg vet samlet friksjonsarbeid her. Jeg vet hele det arbeidet utført på denne strekningen nedover her. Da kan jeg forenkle dette til å tenke at jeg vet at det er utført et arbeid av friksjonskraften som er mottatt rettet i forhold til fastretningen. Derfor har jeg lov til å skrive opp som F gang S her, og ikke ta omsyn til vinkelen. Når jeg da gjør dette, så får jeg arbeid til på strekning, siden strekningen her var 1 meter, så får det samme, og også får ikke 1 joule, men newton, og får 0,61 newton. Det er størrelsen på friksjonskraften. Hva skal en gjøre når en skal bestemme friksjonsarbeidet? La oss gå litt tilbake. Vi begynner her. Vi får vite en del opplysninger. Vi bør skrive på hva vi vet. At vi vet denne høyden her. At den er 0,70. Vi vet sluttfarten her nede, at den er 3,1 meter per sekund. Og vi vet massen. Og den må vi alltid rekne om til kilogram. KG skal vi se. Der kom den. Den neste steget som vi da gjør, det er når vi får spørsmålet hva er friksjonsarbeidet. Da kan vi gå direkte til oppsettet her. Vi setter opp formelen for friksjonsarbeid. Husk at vi starter med e-mekanisk start pluss arbeidet. Start mekanisk start der pluss friksjonsarbeidet er lik slutt. Og ikke null der. Vi prøver å finne ut er noen av disse leddene likt null. Hvis ikke vi har startfart, så tar vi vekk den. Og så vil vi vanligvis, hvis vi har bunn der, så vil vi dette som nullnivået, og vi kan ta vekk den. Men vi har ikke lov til å forkorte massen vekk. Snur så vi får formelen for friksjonsarbeid, og rekne ut. Når jeg har friksjonsarbeidet, så kan jeg også bestemme friksjonskraften med å bruke den generelle formelen for definisjon av arbeid, som ligger kraftgangens strekning. Og siden jeg har samlet arbeid nede ved skråplanet, så trenger jeg ikke ta omsyn til denne vinkelen på skråplanet.